Før så var det ikke noen låser her på disse gangene da. Men det har nylig kommet låser til de fleste gangene. Vinteren er kald på mange måter. Stengte kjøpesentre og fritidsklubber gjør at ungdom trekker seg til trappoppganger for å holde på varmen når de treffes. Åpen dør? Yes. Hva betyr det? Og fri inngang da. Koronarestriksjonene som har vart i snart 11 måneder har forandret våre liv. Disse 15-åringene er ikke de som henger i trappoppgangene, men de sier at livene deres har blitt kjedeligere. Og for noen har kjedsomheten utviklet seg til noe verre. Jeg har merket at noen har forandret seg sånn mentalt, da, eller at de ikke er like gira, eller snakker like mye som før hele den pandemien kom. Da. Barnevernet har mottatt færre bekymringsmeldinger i 2020 enn året før. Det bekymrer byråden for oppvekst og kunnskap, fordi det kan bety at barn og unge ikke får den hjelpen de trenger. Derfor er overgangen til gult nivå i grunnskolen viktig, mener byråden. Det er der du får den beste læringen, men det er også der du får en helse, eller god psykisk helse, da, og du får muligheten til sosial utvikling. Barn og unge har et iboende behov for å være sammen. Vi mennesker er sosiale vesener, men for ungdom, de må være sammen med andre ungdommer. Når klubben har vært stengt og senterne var åpne, så var rundt omkring her, så var det rundt 50-60 ungdommer hver dag, som sitter på scenekanten på benkene her. Denne uken ble det kjent at fritidsklubbene kan åpne, men kun for barn og unge til og med 10. trinn. For de eldste tenåringene er situasjonen uforandret. Det er jo det å bli jaget bort fra både senteret og boligblokkene da. For det er jo på en måte ikke lov til å være der, men så skjønner jeg at de prøver å komme seg inn, for de trenger jo varme akkurat som alle andre. Hvorfor kan ikke de dra hjem til hverandre? Det er jo flere med mange forskjellige, altså mange barn med forskjellige aldre da, og da blir det fort trangt og ja, de har rett og slett ikke plass, mange av de. Siden vi ikke kan gjøre noe, så kan vi bare ta T-banen og så kjøre frem og tilbake. Er det kjedelig? Ja, for det meste, ja. Og det er bedre å gjøre noe enn å gjøre noe som ikke er bra.